Den tredje typen funksjoner som man kommer borti i matematikk på ungdomstrinnet, det er en type funksjoner som kalles for lineære funksjoner. Og da skriver vi det inn som en overskrift på det her. Lineære funksjoner. Ok. Og så endrer vi skriftstørrelsen til stor her. Og en lineær funksjon, det er en funksjon som ser ut som en rett linje i et koordinatsystem. Altså grafen blir en rett linje. Så det kan vi også skrive som en slags sånn påminnelse her. Grafen til en lineær er lineær funksjon er en rett linje i koordinatsystemet. Punkt. Så et eksempel på en sånn lineær funksjon, det har vi her. Y er lik 2x pluss 3. Ser du at den lineære funksjonen, den er jo i rett linje. Og vi har jo vært borti en type funksjoner som var rette linjer, og det var de her proporsjonale funksjonene. Så skal vi justere den her litt. Y er lik 2x pluss 3. Så det første vi ser det er at en lineær funksjon er en rett linje i et koordinatsystem, altså grafen til det her. Det har vi et eksempel på her. Så egentlig ser det jo ut, det funksjonsuttrykket, det ser jo ut som funksjonsuttrykket som vi bruker når vi har en sånn proporsjonal funksjon, men det er kommet noe i tillegg bak her. Det står pluss 3 i stedet for bare y er lik 2x. Så det gjør noe med hvordan grafen ser ut i koordinatsystemet. Pluss 3, altså y er lik 2x pluss 3. Vi kan tegne inn den proporsjonale funksjonen y er lik 2x. Bare for å vise den sammenlignet med den her. Og da ser du at de to linjene er parallelle. Ikke gjør så mye med den her, bare endre på fargen. Så det er litt lettere å se. Sånn. Der har du grafen til funksjonen y er lik 2x. Og der har du grafen til funksjonen y er lik 2x pluss 3. Så vi kan også da skrive inn en annen lineær funksjon y er lik 2x minus 3. Og se hva som skjer med den. Ser du at den blir liksom skjøvet litt lenger ned, eller litt lenger ut i koordinatsystemet. Og det, vi kan godt ordne med det nå. Ja. Og gå litt på farge her. Ser du at den der proporsjonale funksjonen, den står midt i her. Den går gjennom 0,0. Mens den første lineære funksjonen her, den går gjennom 0,3. Altså 0 pluss 3. Og det er jo akkurat det som står her bak. Det står pluss 3. Så hvis x er lik 0 i det her funksjonsuttrykket, så vil alt det der som har med x å gjøre forsvinne ifra y-verdien. Så vi får at y er lik 3. Så når x er lik 0, så er y lik 3. Mens i den andre lineære funksjonen her, så ser du at
Hvis x lik 0, så forsvinner også 2x, det blir ikke noe igjen av det. Og da blir y lik minus 3. Så det som står bak x her, det forteller hvor grafen skjærer y-aksen, altså hvor den treffer y-aksen. Her står det pluss 3, det betyr at den lineære funksjonen går igjennom y-aksen, der y er lik 3. Mens den andre lineære funksjonen, den går igjennom y-aksen, der y er lik minus 3. Og det er det, det her tallet bak x forteller. Det andre vi ser av de her tre lineære funksjonene, det er at de stiger like mye. De er jo parallelle linjer her. De grafene er parallelle linjer, så det er akkurat likedan som på den proporsjonale funksjonen, at tallet foran x, det er stigningstall. Det forteller hvor mye y stiger med når vi går 1 mot høyre på x-aksen. Så hver gang vi går bortover med 1, så stiger grafen med 2. Fordi stigningstallet 2. Og de her tingene vi har undersøkt og funnet ut nå, de kan vi skrive inn, for de som vi skal se siden, de gjelder for alle lineære funksjoner. Så det første vi fant ut, det var at tallet bak x forteller hvor grafen skjærer y-aksen. Tallet bak x. Og så er det også sånn at tallet foran x er stigningstallet. Akkurat like den som for de proporsjonale funksjonene. Så da vet vi tre ting som kjennetegner alle lineære funksjoner. Så kan man jo alltid si at ja, er nå den der proporsjonale funksjonen, er det en lineær funksjon? Og det er den jo, fordi jeg kunne jo forandre den litt grann. Sånn at du ser at det egentlig er samme saken. For hvis jeg nå skriver bak her pluss 0, så vil jeg jo fortsatt ha det samme uttrykket. Å legge til 0, det har jo ikke noe, det har jo ingen betydning. At hvis jeg skriver y er lik 2x eller y er lik 2x pluss 0, så blir jo det akkurat det samme. Men den der forandrer seg ikke. For den tar jo ikke engang med det der y er lik 2x pluss 0. Og hvis det hadde stått pluss 0 bak der, så fortalte jeg jo bare det at, ja ok, denne lineære funksjonen, som ikke har noe tall bak x-en, den går gjennom y-aksen i 0. Der er y 0. Så også de proporsjonale funksjonene er lineære funksjoner. Vi skal se på noen andre eksempler på lineære funksjoner. Vi kan ta den her. Y er lik 0. Altså må huske på at punktum skrives, komma skrives med punktum her. 0,4x. Så kan vi ta minus 4. Her har vi også en rett linje. Den stiger med 0,4 hver gang jeg går en bortover. Og akkurat som for de andre, så viser det tallet bak x. Det står her. Det viser hvor den grafen skjærer y-aksen. Og den skjærer y-aksen i minus 4. Som du ser der. Stigningstallet 0,4, det betyr at hver gang jeg går en bort mot
høyre på x-aksen, så stiger grafen med 0,4. Så alle de her, de har et stigningstall. Og noen av dem har et tall bak x, og det forteller hvor grafen skjærer y-aksen. Vi kan skrive inn en annen lineær funksjon. Den her, y er lik 3. Og da ble du vel litt forundret. At y er lik 3. Den her. Y er lik 3. Det er også en lineær funksjon, for den er jo i rett linje i koordinatsystemet, den grafen. Men her har x forsvunnet fullstendig. Så en sånn funksjon, det er også en lineær funksjon, y er lik 3. Den forteller at selv om ikke det tallet står bak x, så det står jo det tallet for seg selv, og den forteller at y alltid er det samme. Y er alltid lik 3, uansett hva x er. Så hvis, det er på, hvis x er 0, så er y lik 3, og hvis x er 13, så er y fortsatt lik 3. Her er også en lineær funksjon, y er lik minus 3. Den er minus 3 uansett hva x er. Også en lineær funksjon. Det kan kanskje være litt vanskelig å forstå akkurat det der, men det er noe du bare må godta. Hva med en rett linje som går helt loddrett her? Vil det være en lineær funksjon? Ja, hvis vi hadde kunnet lage en sånn linje og kalt den en funksjon, så hadde den også vært lineær. Men det går ikke an, fordi da vil det jo være sånn at hvis jeg putter inn 4 for x, så vil jeg kunne få et hvilket som helst tall som svar, og det går jo ikke an. Finnes ikke noe funksjonsuttrykk som kan gjøre 4 om til et hvilket som helst tall. Det finnes ikke. I hvert fall ikke innenfor den delen av matematikken som vi beveger oss innenfor. Så rette linjer i koordinatsystemet, de er lineære funksjoner. Og de kan ha negativt stigningstall, altså synke når x øker, akkurat like den som de proporsjonale funksjonene. Y er lik minus 0,5 x pluss 6. Ser du at den går også gjennom y-aksen i pluss 6, det er det som står bak x der. Og den synker med 0,5, altså en halv, hver gang x øker med 1. Så alle de her er da lineære funksjoner. Det som kjennetegner dem, det er oppsummert her oppe. Grafen til lineær funksjon er rett linje i koordinatsystemet. Tallet bak x forteller hvor grafen skjærer y-aksen. Jeg har lyst til å redigere litt der, fordi at tallet bak x, det blir ofte kalt for dette tallet kalles ofte for konstantleddet. Det tar jeg også med her. Ikke sikkert at det finnes i den boka du har, men det er det som gjelder i matematikk, at det tallet som står bak x her, hvis det står et tall bak x i en sånn lineær funksjon, det kalles for konstantleddet. Det forteller hvor grafen skjærer y-aksen. Ok, det var det jeg ville si om lineære funksjoner denne omgang.